Massakren i Srebrenica var den verste i Europa siden andre verdenskrig. Nudi mi Clinton da uđu četnici u Srebrenicu izvrše pokolj 5000 muslimana i bit će vojna intervencija NATO snaga na srpske položaje u cijeloj Bosni i Hercegovini. Nu fortell de overlevande en oppsiktsvekkende historie om hvordan massedrapet kunne gå til. Velkommen til Brennpunkt. I kveld fokuserer vi på en krig som i mange sitt minne har måttet vike plassen for alle de krigene som kom etterpå. Vi snakker om borgerkrigen i Bosnia fra 1992 til 1995. Den blodigaste ved oppløsningen av det som da hette Jugoslavia. Også i den krigen gikk både FN og NATO inn militært for å verne de sivile. Det forhindrer likevel ikke at bortimot 8000 muslimske menn ble drepne i massakren i den vesle byen Srebrenica. I kveld tar overlevende et oppgjør med sine egne ledere, som ikke gjorde noe for å forhindre den verste massakren i Europa siden andre verdenskrig. Uzuje, počela je napad na Srebrenicu, granate su padale, mi smo bježali po šumu, oni su bježali s nama, Srbi. Bratić nije bio baš maloljetan, već je napunio godine, ostalo je dijete od 6 mjeseci, nije ga zapamtilo. Šta će život teći dalje? Teško mi je, sad smo ovdje, na ovom terenu. Moja baš familija. Da mogu. Den bosniske byen Srebrenica en spøkelsesby. Mer enn 7000 muslimske menn kom aldri tilbake etter borgerkrigen. I 1995 ble de drept av serbiske soldater i det som kalt Europas nye holocaust. Hvert år på dagen for Srebrenicas fall blir nye døde frigitt. Slektninger kommer fra hele verden for å delta i massebegravelsen. Dette fortsatt en stor mediebegivenhet. Bosniske myndigheter bruker anledningen til å minne verden om at FN ikke holdt sitt løfte om å beskytte Srebrenica. Den undersøkende journalisten Mirsad Faslić, eller Fasla som han kalles, har i flere år arbeidet med å finne ut mer om hva som skjedde i Srebrenica. For mange tier fortsatt om årsaken til massakren i 1995. Until now, Srebrenica was just a black and white story, and it's not the case. And my job is basically to find out the truth. I
I 1991 begynte Jugoslavia å gå i oppløsning, og i 1992 erklærte Bosnias muslimske flertall, ledet av Alija Izetbegovic, sin selvstendighet. Bosnias serbiske minoritet motsatte seg dette, og snart brøt borgerkrigen løs. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovde. Den bosniske borgerkrigen ble også en uatskillelig del av Fazlas egen livshistorie. Han ble soldat i den jugoslaviske hæren i 1990. Etter at Bosnia brøt med Jugoslavia, ble han og hans tidligere serbiske venner fiender. Fazla ble med den nye bosniske hæren. Før borgerkrigen levde folk i Jugoslavia og i Srebrenica fredelig sammen. Folk kom til denne byen for å selge matvarer, arbeide i fabrikkene eller for å komme i form på stedets kjente kuranstalt. To år senere er det ingen som kommer til Srebrenica av helsegrunner. Den samme amatørfotografen dokumenterer en borgerkrig. Den blodigste krigen i Europa siden den andre verdenskrig. Og som skal vare fra 1992 til 1995. Serberne kontrollerte den jugoslaviske hæren og de tyngre våpnene. Snart var de muslimskontrollerte byene under beleiring av serbisk artilleri. Spesielt de små muslimske byene Srebrenica, Sepa og Gorazde ble omringet og liggende som øyer inne i serbisk område. Det samme skjedde med hovedstaden Sarajevo. Muslimenes hærsjef, general Sefer Halilovic, klarte lenge å forsvare de muslimske områdene. Tad uspjevamo odbraniti Srebrenicu u nemogućim uslovima. Tad šaljemo municiju, uspjevamo nešto ljudi unutra poslati, naoružanja i tad smo odbranili Srebrenicu. I Srebrenica vokste det fram en leder. Nasir Oric ble en legende og kjent som Srebrenicas forsvarer. Han angrep serbiske landsbyer i området for å sikre nok mat til byens nær 40 000 mennesker. Omkring 50 serbiske landsbyer ble ødelagt av de muslimske styrkene. Kvinner, barn og eldre ble også drept. Srebrenica ble en isolert og hatet enklave i serbisk kontrollert område. Disse ruinene utenfor Sarajevo minner Fazla om tiden ved fronten. Som folkene i Srebrenica var han omringet og ble bombardert av serbisk artilleri. En hendelse er uslettelig. Han meldte seg frivillig til et ærend. Det reddet livet hans. The tank shell get into it through the windows and exploded in a room in which were seven people. So it was pretty messy. They all died. I don't think about it anymore because I don't want it. I'm trying to forget that. It's just a normal human reaction, I suppose. Fazlas graving i krigshistorien begynte etter at han møtte bonden Fuad Justic, som er en av få muslimer som har flyttet tilbake til Srebrenica. For Fuad og hans familie mener at det ikke er bare serberne som har skyld i massakren, men også Bosnias muslimske ledelse. Srebrenica ble offret i en politisk hestehandel, sier han. Ja, det er Metallica. Lepo, ajde.